så god. Jeg skal bruke litt tid på de andre sakene som vi også behandler her, for det bare helt kort. For fem av forslagene, Fremskrittspartiet har levert mange forslag også i den sammenheng. Den dokument 8253, her foreslår FRP å gjøre det enklere å sette opp informasjonsskilt langs veien. Det, og flertall i komiteen har samlet seg om forslag om å endre dagens skiltregelverk slik at det blir enklere for aktører langs veinettet å informere trafikanten om virksomheten og hvor de er lokalisert. Så er dokument 8247, her foreslår FRP enklere og billigere sykkel- og gangveier. Her gjør flertallet komiteen oppmerksom på at dette er et forslag som er fremmet tidligere. Det er imidlertid gjort to viktige presiseringer. For det første skal veinormalene være fleksible, og for det andre er det fastslått at veieier har myndighet til å fravike veinormalens krav på sitt eget veinett. Det er viktig at departementet informerer veieier om denne fleksibiliteten og bidrar til at den tas i bruk på alle nivåer. Og så er det 8212. Her foreslår FRP å øke den øvre fartsgrensen til 120 km/t på motorvei innen 1. juli 2021. Komiteen flertall legger til grunn at dette må være en prøveordning for strekk på strekning hvor det allerede er lagt til rette for dette, slik at det ikke medfører økte kostnader. Så er det dok 8204, her foreslår forslagsstilleren å legge til rette for at fortsatt salg av bensin- og dieselbil er mulig etter 2025. For Høyre og flertallet i komiteen er viktig at målet om nullslippskjøretøy skal nås gjennom en aktiv politikk som gjør det lønnsomt å velge nullslippskjøretøy, ikke ved å forby salg av bensin- og dieselbiler. Og til slutt i denne sammenheng, er det dok 8205S, her fremmer FRP forslag om å avvikle nullvekstmålet. Det er bredt flertall i komiteen om å holde fast ved målet. President. Debatten så langt, den store debatten, har følt kjente skillelinjer. Jeg skal i midlertid kommentere to forhold. Romeriksbanen er ikke nevnt i denne NTP-en, og representanten Sverre Myrli ga for så vidt svaret. Fornebanen, Majorstuen stasjon og T-banetunnelen går foran. Men det er opp til lokale myndighetene å endre denne rekkefølgen. Men da må det komme til initiativ derfra før det kommer inn i NTP-en. Det er tross alt Oslopakke 3 som styrer den balletten. Når det gjelder nye veier, så er det påpekt at det er 11 nye veiprosjekter innen et årlig tilskudd på 5,8 milliarder kroner, eksklusiv bompenger. Dette er et resultat, dette er lagt inn med det vanlige tilskuddet, for Nye Veier mener at de skal greie å gjennomføre disse 11 prosjektene innenfor den ordningen. Og vi har erfaring fra tidligere at Nye Veier faktisk måtte be om flere prosjekter fordi de oppnådde resultater tidligere, de bygde billigere, bygde fortere og trengte å supplere porteføljen. Og til slutt, Manglertunnel er ønsket. FRP stemte imot E18 Vestkorridoren da den ble behandlet i Stortinget.